Ja, da får jeg si velkommen til de som er på opptak. Fortsatt IB 101 Web og Media. Jeg har hatt en bitte liten intro med hva som er flott med kurset, og nå skal vi ta litt praktiske ting, og så vil jeg gjenta hva som er flott med kurset for de som ser det på opptak. Jeg er en av de her særingene som ikke putter alt på fronter, men for de av dere som liker å bruke fronter, så er det helt greit. Alle ressursene ligger tilgjengelig derifra, så finner du de der her. Så hvis vi tar det kjedelige og bare går inn på rommet for kurset, så er det ikke noe spesielt her. Det er innleveringer her borte, sånn som dere er vant til. Noe dokumenter. Lenke til videoene på Himalex. Og så er det da den der, kursinfo, hvor alt sammen ligger. Altså der ligger forelesningene, der ligger annen informasjon, et slags pensum ligger der, og så videre. Men alt er tilgjengelig fra fronter, så vi er ikke helt, så er det bare litt. Så hvis vi går til kursinfo, så ser det sånn ut. Vi kan zoome litt rann. Vi kan zoome mye. Velkommen. Ja. Hva er det som er viktig? 1. Vi har en Facebook-gruppe som er lukka, som betyr at dere kan stille dumme spørsmål, lure spørsmål, mange spørsmål, få spørsmål, uten at resten av verden ser det. For mine venner, de er utrolig lite interessert i hva jeg sier til dere, og det er Lars sine venner også, og det tror jeg deres venner er også. Men det går an å bruke den Facebook-gruppa, og det er meningen at dere skal hjelpe hverandre, selv om Lars sikkert er kjempeivrig og svarer før noen som helst andre rekker det. Men det er i hvert fall meningen. Så er det en... Ja, der er jo et kurs i web-ting, for jeg har jo en blogg da, og der legger jeg ut tips og ting og tang. De obligatoriske oppgavene ligger der. Og så videre. Men alle de tingene som ligger der vil også være tilgjengelige fra andre steder. Så for eksempel hvis jeg legger ut en obligatorisk oppgave i bloggen, så ligger den selvfølgelig også tilgjengelig fra fronter. Jeg kommer sikkert til å si fra på Facebook og så videre. Så du kan liksom velge hvor du skal følge med. Men det ligger noe i hvert fall der. Så har vi en plan. Og det er ikke min hjemmeside som er feil at det går tregt. Det er altså den flotte løsningen til høyskolen, og det skal vi ikke prate noe mer om. Dette er omtrent sånn som det kommer til å gå. Og jeg prøver å komme gjennom det. Det er en del forskjellige ting her som det går an å lære seg litt om. Så går det an å fordype seg mer og mer i det hvis man har lyst. Vi skal ikke ta hele den nå, så vi hopper elegant tilbake til forsiden her. Det er definert et pensum for de som har lyst til å lese litt. Det er i hvert fall et minimum at man enten dukker opp på forelesning eller ser gjennom forelesningen i opptak. Kjekt å lese litt om informasjonsarkitektur når vi kommer dit. Og verktøy vi skal bruke, det er Drupal, så det kan være greit å lese litt om, selv om vi kommer til å vise masse, kanskje alt vi skal gjøre. Og så er det da lenker til litt om HTML og CSS. Og da er det jo litt sånn at det er litt dustet å lenke til ting, for det er jo bare å sette seg ned på Google. Guide to HTML, og så får du opp 10 millioner treff, pluss det beste øverst. Men de her to er på norsk da, og de finner ikke Google hvis ikke dere sier fra at det skal være på norsk. Så derfor så er de fine å ha. Og så har vi litt rann om å skrive på nettet. Men generelt så vil dere få masse tips underveis i forelesningene. Forelesningsslidene ligger ute, så alle de lenkene som jeg driver og klikker på, de kan dere klikke på. Ikke sant? Det er ikke sånn at dere trenger å google opp på nytt for å finne de tingene jeg har vist. Men det går ikke så bra hvis dere er på YouTube eller på Himalex og skal prøve å klikke på lenken i presentasjonen. Det skjønner dere at det går dårlig. Men hvis dere tar opp selve forelesningen, altså slidene som ligger, og kom igjen, som ligger her, og da fylles den her på etter hvert som jeg prater. Så er lenken inni der klikkbar, og man kan bla igjennom i det tempo man vil, og så videre. Så det vi skal nå, det er å ta den her første forelesningen.
For da får jeg gjentatt litt hva vi skal holde på med. Så da gjør vi det. Den her er en sånn leke PowerPoint som er laget i HTML. Hvis man synes det her er irriterende, så er det et lite triks å gå helt ned her omtrent. Og så kan du vel klikke der, så får du en sånn tekstversjon i stedet for de som synes PowerPoint er irriterende. Og hvis du velger å skrive ut her, Gud forby, men hvis du vil skrive det ut, så blir det sånn automatisk. Men nå kan vi jo ha det litt sånn småfint da. Lars, forresten, du kan gå og komme tilbake, men du sitter sikkert bare og jobber bak der uansett, eller? Ja, greit. Ja, så da skal vi gjenta litt av det vi sa helt i begynnelsen. Så målet er at dere skal bli bedre kjent med hvordan det er å lage nettsider, teknologien rundt, og alt de andre tingene som ikke er teknologi. For eksempel lover, som er artig. Veldig spennende, som dere tror dere kan mye om, men som faktisk er mye strengere enn man egentlig tenker på. Der er det mye å ta tak i. Temaene som tas opp, det så vi for så vidt kjapt på planen, men det er også publiseringsverktøyet vårt, som er veldig, veldig viktig, som heter Drupal. På norsk så heter det Drupal. På engelsk så heter det Drupal. Og på nederlandsk så heter det Drupal. Neida, det heter Drupal på nederlandsk. Poenget er bare at det er verktøyet jeg har valgt for dere. Det er ikke lov til å bruke noe annet. Og det er sikkert mange som har brukt WordPress og synes det er et knakende bra verktøy. Jeg har lagd Panorama som kjører på WordPress. Men dere skal bruke Drupal fordi at det er et bedre verktøy. Ikke enklere, ok? Det er ikke enklere, men det er et bedre verktøy. Og det er for at dere skal strekke dere litt. Og kjøre et høyskolekurs i WordPress. Det gjør vi ikke. Drupal kan vi nesten gjøre med samvittigheten i behold. Vi gjør det til og med på Universitetet i Oslo, så da kan vi gjøre det her på Lille Høgskole i Molde. Så når vi har lært oss verktøyet vårt, så lærer vi oss også samtidig litt HTML og CSS, som altså er den viktigste byggeblokken for å lage nettsider. Og etter at vi har lært oss det, så kommer vi til å bruke det veldig lite. For når vi sitter og lager innhold, så skriver vi som om det var i Word. Men det er noe med å vite hva vi holder på med. Det er noe med å vite hvorfor ting går gærent når det går gærent. Og på en måte løfte vår allmenn kunnskap litt randet. Med tanke på at alt vi holder på med er på nett, så skader det ikke at vi lærer litt om det. Så skal vi lære litt om databaser. Selvfølgelig veldig lite, for dette er et kurs for alle sammen. Men vi skal vite hva den der databasetingen som alle sammen prater om er. Og som ligger bak. Det er jo der all informasjonen ligger. Det ligger ikke lenger i forskjellige filer. Det ligger i noe rart som heter en database. Og da er vi ferdig med teknikken. Da går vi over til det som er, hva skal vi si, kunnskap. Så da er det forskjellige typer lover. Det er informasjonsarkitektur. Det er å skrive for nett. Det er trender på nett. Ja, vi har snart fylt ut pensum her. Det er kanskje noe jeg har glemt, men det er i hvert fall nok til at vi får en komponent som er teknisk, og en som er alt det andre, som legger rammene for det vi gjør. Så hva gjør dere da? Jeg sier jo at dere skal gjøre ting i det kurset her. Så det dere skal gjøre er rett og slett å lage en hjemmeside. Og da skal dere ikke lage en blogg og skrive om katten deres. Dere skal lage en ordentlig hjemmeside, for en organisasjon, en bedrift, whatever, som har mye forskjellig type innhold. For det er det som er styrken til det verktøyet vi har valgt, Drupal, at vi kan lage tilpasset visninger av det vi har lyst til å lage. Så bare for å ta et banalt eksempel som jeg skal si mange, mange, mange ganger i løpet av kurset. Når du har et idrettslag, så har du forskjellige lag, og på hvert lag så har du forskjellige spillere, som deltar i forskjellige aldersnivå, og så videre. Og her ser dere med en gang at det er masse muligheter for å lage lister og kategorisere, og så videre, og så videre. Som man egentlig tror at det her må vi betale programmerere masse penger for. Men det må vi ikke. Dere skal gjøre det. Og det synes jeg er veldig gøy. Og det synes dere er helt forferdelig første gangen. Men det er også bare å klikke seg gjennom en del skjermbilder, så plutselig så har man laget
noe avansert. Så det som er viktig da, det er at dere faktisk velger dere noe interessant å lage om. Dere må finne en organisasjon som dere er relatert til og har lyst til å lage en hjemmeside for. Og jeg bryr meg ikke om de har en hjemmeside fra før. Dere trenger ikke lage en bedre hjemmeside, men poenget er at dere skal være engasjert i det. Så enten noe dere deltar i selv, eller har deltatt i, eller noe som hjemstedet deres mangler, eller som er gjort for dårlig. Eller så kan det være rett og slett en bedrift. Eller en nettbutikk. Eller. Men det her er et ekstremt viktig valg. Og det er del av oblig 2, rett og slett å gjøre det valget der. Og da er det noen da som ikke tar det så alvorlig, og så oppdager de 4-5 uker ute i kurset at uff, eller F. Dette var jo faktisk viktig. For at resten av kurset blir dørgende kjedelig hvis du begynner med en sånn der katteblogg. Det blir ikke gøy. Ellers er det lov til å lage fiktive ting. Det er noen som har hatt stor suksess med. Men da må man jo være litt kreativ da. Men så har jeg diktet opp en butikk som solgte alt mulig rart. Og hadde stor moro med det. Så det er, rammene er veldig frie, men dere må på en måte tenke litt over det. Bruke mer enn ett minutt i alle fall. Ja, resten har vi sagt. Et liten advarsel i den positive retningen. At det ikke blir noe programmering her. Så for de som trodde de skulle lære JavaScript. Nei. For de som trodde de skulle lære PHP, som også er programmeringsspråket bak Drupal, nei. Men har du lyst til å bruke dine kunnskaper eller strekke deg og så videre, så kan både jeg og Lars hjelpe dere, men det er ikke det kurset handler om. Det er ikke dypdykk i teknologien. Og vi skal ikke produsere noe som helst multimedia. Vi skal prøve å bruke litt. Så det skal vi faktisk prate litt om. Hvordan bruker vi hovedsakelig film, da, men også bilder på en nettside. Hva er det som må til? Hvorfor bruker vi YouTube? Hvorfor gjør vi det ikke selv, for eksempel? Ja, her er det de temaene som jeg prøvde å huske. Jeg ser jeg glemte søkemotoroptimalisering, som rett og slett er hvordan få de her flotte nettsidene mine til å vises på første sida på Google. Og det er ingen heksekunst. Det var den som forelesningen oppsummert på en setning. Så prater jeg masse om sikkerhet. Det prater jeg om hele tiden fordi jeg er opptatt av det. Og det er fordi at det verktøy dere får, Drupal, det kan misbrukes. For eksempel til å sende e-post, eller lage nettsider som prøver å lure tanter og gamle damer, og kanskje også til å sende pengene til Russland i stedet for de hadde tenkt, og så videre. Ellers så tar jeg faktisk huske alt. Så det er det vi skal gjennom. Hvordan er dette kurset organisert? Kun en time forelesning på det tidspunktet her. Det tas alltid opp. Så er man syk, eller er man på Bali, så går det helt greit. Hva med de andre kursene dere skal ta, det vet jeg ikke noe om. Men i det kurset her så er det greit å være på Bali. Hjelpelærer og jeg skulle gjerne vært med, men vi må være igjen her. Men det går an å kommunisere på e-post, Facebook, link, Skype. Ja, jeg må jo snakke med Lars, jeg gidder ikke prate med dere på Skype. Men det går helt fint, selv om det er mye, mye lettere å få hjelp hands-on i labben. Den andre tingen er at dere trenger ikke sitte ned på labbene her for å jobbe. Dere kan gjøre alt på laptopen, eller datamaskinen hjemme, eller på iPaden, eller hva som helst. Selv om iPad er som regel litt tungvint, men i utgangspunktet så er ikke dette kurset knyttet til at dere sitter på labben. Grunnen til at vi sitter her nede er jo at det er litt praktisk for meg og Lars når vi skal hjelpe dere. Og så er de få verktøyene dere trenger, de er installert her. Men alle verktøy vi bruker er gratis og kan installeres på egen laptop, og det er ikke noe stress. Så jeg anbefaler det, å ha egen laptop etter hvert. Men i dag for eksempel så kan dere godt bli sittende her. Jeg ser alle sammen har fått en PC, og så da går det jo veldig bra. Så det er en forelesning i dag, og så er det da tilbud om 4 timer med lab. I utgangspunktet så er tanken at dere skal delta på 2 av dem. Men hvis dere er litt flinke og plager Lars litt på Facebook og sånne ting, så kanskje dere ikke trenger å gå på labben i det hele tatt, men kan gjøre det på kveldstid eller andre tidspunkter hvor det passer dere bedre. Men utbyttet av å gå på labben er som regel høyt.
Og så av og til så er faktisk de her oppleggene såpass vanskelig at dere kanskje har lyst til å sitte her nede 4 timer. Men jevnt over så er det selvstendig arbeid her. Litt frustrasjon, særlig over Drupal, litt over foreleseren. Men i hvert fall, så lenge dere hiver inn nok timer, så kommer dere i mål. Og så er det kurset ganske fint sånn at det er ikke så mange medstudenter som gidder å gjøre det for dere, så dere må faktisk gjøre det selv. Men hjelp må dere gjerne få. Og sånn fungerer det her i det hele tatt. Altså når noen har funnet ut løsninger, så må man spre det, ikke sant? Man skal sitte og holde det skjult for hverandre. Vi må ha en delingskultur. Ja, labbetidspunktet står der. Jeg ser det figurerer både 11.00 og 11.15 som start på den mandagen. Ja, det kan dere krangle med Lars på. Egentlig så starter jo alle ting kvart over her, men det kan tenkes at Lars kommer slentrende inn klokka 11. Ja, ok da. Men da kan dere komme klokka 11 på mandagen hvis dere vil. Obligatoriske oppgaver. Et sted mellom 6 og 8. Og veldig stor forskjell i størrelse på dem. Så ikke begynn dagen før, for da blir dere ikke ferdige på en del av dem. Og jeg er en sånn kjiping, jeg har blitt 100 år gammel, så tidsfrister har noe å si. Så de skal vi holde. Er vi syke? Skjer det noe uforutsett? Kommer det 14 innleveringer samtidig? Så vet dere det stort sett et par dager før. Du kan sende meg en e-post og spørre om kan jeg få en utsettelse, da får dere ja. Leverer dere for sent, så går det bra den første gangen. Den andre gangen så går det ikke bra. Så det er alltid en liten håndfull som ikke tar det kurset her, fordi at de ikke holder fristig. Og så er det en bitteliten håndfull som tror at de slipper unna, må ikke gjøre oppgaven ordentlig. Nå har jeg formant flere ganger allerede. Hvordan tar vi og vurderer det her helt til slutt? For det er jo liksom, det er jo ingen eksamen, men det er en såkalt mappevurdering av alt dere har gjort. Og mappa, det er rett og slett nettstedet, det som dere har lagt. Og da er det en vurdering på, er det godt nok arbeid, og er det nok innhold. Og der også er det en frist, men hvis det blir underkjent, så får dere en utvidet frist på en uke eller noe sånt. Så hvis man har lyst, så består man det kurset her. Så den siste tingen da, som alltid er utrolig vanskelig for dere, det er hvor mye skal jeg gjøre i løpet av det kurset her for å få bestått da? Og da prøver jeg meg på den setningen her. Minimums innholdsproduksjon er en sak per uke. Ja, men hvor stor er en sak da? Hvis det hadde vært utlendinger her, så hadde de hengt på professor Nordhaug, men det er det ingen av dere som sier. Det er ikke professor på norsk uansett. Nei, en sak, det er noe innhold som dere har produsert. Noen ganger så kan det være et bilde og et avsnitt. Andre ganger så er det mye mer. Men det er ikke én setning. Ok? Prøv å tenke på at dere skal lage noe ordentlig som noen hadde giddet og lest. Og er det for et idrettslag, så er det typisk litt sånn hva som skjer, hva som kommer, møter som har vært og litt sånn. Er det en bedrift, så handler det om å lage litt forskjellige typer sider om hva de holder på med og sånn, og hvilke tjenester de har, og så videre. Poenget er bare at det skal være en jevn aktivitet i det kurset her. Sånn som det skal være i alle kurs. Hvordan kommer jeg i gang? Ja. Det er bare å begynne å tenke på det her med hva dere skal lage hjemmeside om. Dere får ikke begynt på det før neste uke uansett. For dere får ikke database og Drupal og ting til å virke og kjøre før meg uke. Nå har dere en uke til å tenke på. Og hvis dere da får en god idé, så må dere etter at dere har fått en god idé, tenke etter, klarer jeg å lage nok innhold om det her? Eller blir det liksom bare én side og så ferdig? I så fall så var kanskje den gode ideen ikke så god allikevel. Ja, nok om det. Det andre vi skal lære oss å bruke, det er FileZilla. Eller dere trenger ikke bruke det. Dere kan bruke noe annet, men det er noe av det verktøyet jeg kommer til å bruke, som jeg anbefaler. Og det skal vi bruke til å komme i gang med. Etter at vi har kommet i gang, så kan dere glemme at FileZilla finnes. Men hvis dere senere synes dette var gøy, og da har lyst til å lage en nettside i WordPress, eller hva nå det er, så må dere starte opp på nytt en gang, og da må dere huske at for å installere alt det her, så bruker vi et verktøy som heter for eksempel FileZilla. Så derfor så lærer dere det.
selv om det ikke er kjempesentralt. Men en annen ting vi skal gjøre, det er noe veldig, veldig geeky. Dere skal prøve en nyhetsstrømleser, og det er ingen som vet hva det er, for at det er det samme som en RSS-feed-leser. Og kanskje noen vet hva det er, og kanskje noen har sett at det står RSS et eller annet sted, men vi skal prøve det. Det er tross alt et IT-kurs, så vi kommer tilbake til det. Om dere velger å bruke det senere i livet, og det går bra, eller om dere lar være og det går dårlig, det skal ikke jeg legge meg borti. Og så skal dere gjøre første obligatoriske oppgave som jeg la ut i natt en eller annen gang. Halv ett eller noe sånt. Det var ikke så sent. Relativt passelig tidspunkt å legge seg. Og den handler bare om å bruke FileZilla. Og den har en ukesfrist. Så klokka 4 på neste torsdag skal den være gjort. Det er en bitteliten oppgave. Bare for å få sparka dere i gang. Ikke mye arbeid i det hele tatt. Og da tror jeg at slidene var ferdig. Så da skal jeg vise dere litt forskjellig om de her tingene her, sånn så dere kommer litt lettere i gang. Og så etterpå nå, så blir det lab. Og da er det sånn at noen de fyker av gårde og vil prøve hjemme, og det er helt i orden. Noen fyker av gårde på annen forelesning og kommer heller på mandag. Det er også helt i orden. Men bare vær klar over at det også ligger en obligg ute. Kjempebra! Da skal vi vise det første, som er litt viktig. Det er at jeg kan ikke vise dere, altså selv om jeg tar opp forelesningene, så er det ikke alt som egner seg på forelesning. Derfor så er det noe her nede på første siden som heter videohjelp, som viser kanskje de viktigste tingene vi skal gjøre i kurset, som gjør at dere faktisk kan sette i gang alene. Den første, den viser installasjon og oppsett av FileZilla, som altså er det verktøy vi skal bruke til å installere Drupal, og som dere skal bruke til Oblig igjen. Så der ligger det allerede et opptak som dere kan se på. Og så etterpå så ligger det et opptak av installasjon av Drupal. Jeg kommer til å vise de tingene i forelesning, men det ligger der. Og så etter hvert så vil dere få behov for å ha et skriveprogram i Drupal, sånn så det blir som Word. Det ligger beskrevet her. Og så ligger det gjennom oppgradering av Drupal. For det er jo det slitsomme at det kommer jo nye versjoner, og da er det gjerne sikkerhetsoppgraderinger. Og noen av de er dritviktige, for å si det litt voksent. Og da må vi oppgradere. Og det kan man gjøre i en sånn her 14-punkts liste, eller så kan vi gjøre det sånn som jeg viser det, som er bare 3 punkter eller noe sånt. Og så kommer det 3 tips om ting som vi kommer til å gjøre i løpet av kurset, som setter ting litt i perspektiv. Det er ikke noe vits å se så langt som det der, men bare husk at det videohjelp-greiene ligger der, som gjør at dere kan se det mange ganger, og stoppe og spole tilbake, og så videre og så videre. Så hva skulle vi gjøre? Jo, vi skulle holde på med FileZilla, og så skulle vi se på det her nyhetsstrøm-greiene. Skal vi ta den nyhetsstrøm-greiene først? Så det er noe som heter RSS, som står for Really Simple Syndication. Hva pokker er det? Det er rett og slett den mest effektive måten å lese nyheter på. Nå vet jo jeg at, når jeg ser på kona mi i alle fall, så leser vi jo ikke nyheter på nettavisene lenger. Vi venter på det som dukker opp på Facebook, for da er jo det mest spennende. Men hvis du ikke stoler på vennene dine sin filtrering av hva som er viktig, så stikker du kanskje innom Dagbladet, eller VG, eller RB-nett, eller MFK, eller... Og poenget mitt her er nå at den lista her blir ganske lang. Så la oss si at du pleier å lese 5 nettaviser, 5 organisasjoner, og så 14 rosa-blogger. Nei, ikke så mye rosa-blogger. Men en eller annen blogg da, om toppskitur eller noe sånt. Og det dere gjør da, det er jo at dere sitter med en kopp kaffe, og så går dere innom Dagblad og VG, og innom alle sammen, og så sjekker dere hva som er av siste nytt. Det RSS gjør, er at den samler inn alle nyhetene fra alle nettstedene inn i et grensesnitt som kan se ut som en e-postleser. Og der blir det automatisk oppdatert det som er nytt. Og det som du har lest, det forsvinner vekk.
Og det betyr at du kan holde oversikt over vanvittig mye, utrolig effektivt. Og det er en terskel å komme i gang. For det er nytt. Men hvis dere virkelig er en sånn person som liker å holde oversikt over nyheter, eller noe faglig, eller idrett, eller hva det er, så sett dere ned og prøv det her ut. For det er vanvittig effektivt. Men hvis dere har så mye tid at dere kan på en måte kaste den bort, så er det selvfølgelig, dere bare må slå igjen tida, så er det her wasted energy. Men for noen av oss så er det kjekt å kunne få tak i ny informasjon så raskt som mulig. Så for å ta et banalt eksempel, så skal vi ta den her bloggen til kurset. Og det er altså ikke min feil at det går så tregt hele tiden. Her ligger det inne to nyheter. Velkommen, og så ligger det obligatorisk oppgave 1. Så hvis noen av dere skulle holdt dere oppdatert på det her, og jeg ikke hadde vært så snill at jeg også lenket til det fra fronter og bla bla bla, så kunne man sagt at dere måtte innom en gang daglig da, for å si, å, er det en ny oppgave? En ny oppgave? Nei, det gidder dere ikke. Dere abonnerer heller på den nyhetsstrømmen her. Og da er det sånn at noen nettsteder, de har sånne ikoner som dere ser her borte til høyre, der hvor det står RSS og Atom. Så må dere ikke bli skremt hvis det står Atom, det er bare et annet format som gjør det samme. Men som regel så står det RSS, og det er en sånn fin oransje greie som det der. Til og med VG har det her, det er helt utrolig. VG kan faktisk komponere din egen RSS og velge ut bare fotball for eksempel, som er litt artig. For de som er interessert i det, og det er det ofte mange som er. Litt færre i år da, enn det har vært før. Men, så nå kan jeg kan gjøre sånn som det her, jeg kan gå bort på den knappen, jeg kan klikke på den knappen, jeg kan høyreklikke og kopiere lenker og så videre, og det skal jeg gjøre nå. Nå skal jeg høyreklikke. Husk på det da, at alt spennende ting på en datamaskin, det ligger på høyreklikk, for dere som er på Windows. Og samme hva dere lurer på, så er det høyreklikk. Da kopierer jeg lenka. Og så skal jeg bruke den mest banale RSS-leseren dere har, som er fronter. Så nå viser jeg det først. Det er ikke det verktøy jeg ville brukt, men hvis dere er av den typen som man likevel stikker innom fronter en gang daglig, så kan dere faktisk ha det der. Men fronter er elendig fordi at det markerer ikke hva du har lest og sånn. Men det får i hvert fall de siste nyheten over. Så nå skal jeg vise bare... Skal jeg gå på dagens, på første siden min. Og den kan vi tilpasse et eller annet sted. Er det noen av dere som har gjort det, eller? Helt nede her, så i høyre hjørne, så kan du tilpasse dagens. Og så kan du... Ja, nå har jeg den oppdelingen der, så hvis jeg vil ha et nytt verktøy der borte, under nyheter for eksempel, så kan jeg klikke på nytt verktøy. Og så sier jeg at jeg vil ha RSS. Og så scroller jeg ned, og så lagrer jeg. Og så går jeg tilbake til dagens. Så ser dere at... nå ligger den jo allerede der da. Det var litt... Skal vi ta den vekk? Det var teit. Hvis dere ikke har lagt den til, så ser det bare sånn ut. En helt tom skilde. Og hvis du har lyst til å ha alle nyhetene fra VG på fronter, eller fra den spennende bloggen i det kurset her, så er det bare å klikke på endre. Og så kan vi gå tilbake og høyreklikke og kopiere lenka igjen. Og så kan vi legge til kilder der, ja. Lim inn lenka. Og da vil den ofte inneholde et eller annet med RSS eller noe sånt. Og så kanskje vi bare vil ha de fem siste nyhetene. Og så kan du velge om du vil ha med en liten ingress eller ei. Men det synes jeg blir for voldsomt i fronter. Og så sier du lagre. Hvis du da går på dagens, så ser du at de to siste nyhetene fra bloggen, det er for at det bare er to da. Men sånn kan vi holde på med det her. Det er en elendig RSS-leser. Den dere skal bruke er den som heter Feedly. Og da prøver vi den i stedet for. Skal jeg fikk opp... Før så var det en som het Google Reader, som var aller, aller, aller best. Men den er jo borte. Så Feedly... Den er knallbra. I det kurset så trenger dere en Google-konto, bare sånn som det er sagt. Så hvis ikke dere har en Google-konto, så kan dere bare lage det med en gang. Og hvis dere har en Google-konto, så har dere en Feedly-konto. Ok? Så bare sånn, hvis dere velger å bruke Feedly, som jeg anbefaler, og som er et
knallbra, så lager dere Google-kontoen, som altså er, som dere har hvis dere har Gmail, eller Google Calendar. Hvis dere ikke har noe sånt fra før, så lager dere rett og slett en Google-konto. Det tar ikke mange sekundene. Og så kan dere bruke den i det kurset her, og kaste den etterpå hvis dere synes det var helt unyttig å ha. Men akkurat nå så skal jeg vise hvordan man vanligvis gjør det her. Når du da er logget inn, jeg skal ikke logge inn på den her, for hvis jeg logger inn så kommer det opp mange hundre feeder, for jeg leser masse, og det blir litt forvirrende. Men hvis vi lar være å logge inn, så kan vi klikke på Add Content, og da kan du gjøre det så enkelt at du googler, altså søker etter et eller annet, eller så kan du skrive inn domenenavnet til noe. Så ser vi at her for Dagblad så ligger det bare én feed. Og da kan vi, hvis vi trykker på pluss der nå, ville vi ha lagt den til. Da ville vi ha hatt den i vårt lager over ting vi har lyst til å lese. Men da må jeg logge inn, så nå skal jeg bare klikke på den. Og da er en mulig visning av de siste nyhetene på Dagblad, er sånn som det her. Du kan tilpasse det her akkurat sånn som du vil. Uten bilder, bare med overskrifter, litt rande dildal, og så videre. Men det gjør at du får samlet alt på samme sted. Så hvis vi nå, skal jeg ta bort den her. Det som er fint med den her, det er at den finner feedene automatisk. Hvis vi går tilbake til den her kursbloggen hvor jeg drev og høyre klikket ned på her. Og det var jo fryktelig tungt. Hvis jeg bare tar nettadressa til bloggen. Skal vi se. Hippera. Hvis jeg tar med den tilbake hit til Feedly og legger til den, det er bare rett og slett adressa til bloggen. Ikke noe tenking om det er RSS eller noe som helst. Hvis jeg gjør sånn, så kommer det opp med to forslag. Det ene er den RSS-en, og det andre atomen, og de inneholder akkurat det samme, så det er ikke så farlig. Men hvis jeg klikker inn på den, så ser vi at der har vi de to siste nyhetene. For å vise hvordan det ser ut for en som leser mye, så kan jeg gå i min egen. Så nå ser du at det er en liten stund siden jeg har lest, så det er, eller det er ikke så lenge siden jeg har lest, mente jeg. Så det er bare 17 nye ting her. De er kategorisert, de er hentet fra forskjellige kilder, og jeg kan kjapt bytte til de siste nyhetene om Drupal, for eksempel. Eller jeg kunne ha sjekket om det var noe nytt om Himoldex, men der var alt lest. Og da, når det er lest, så er det ikke i boldface og så videre. Poenget er bare at hvis du er av typen som leser masse nyheter, så er det supert. Nå skal jeg ikke bruke mer tid på det, men dere må prøve det én gang. Og når jeg ser at dere har gjort det, så bryr jeg meg ikke om dere tar feil valg og slutter å bruke det. Det er helt i orden. Da har vi 7 minutter igjen, og det skal vi bruke til å prøve FileZilla. Selv om jeg har laget en film av det, så vil jeg bare vise det en gang nå. Filmen, den viser nedlasting, installasjon og oppsett. Så derfor så har ikke jeg tenkt til å gjøre det nå. Nå skal jeg bare hoppe rett på FileZilla. Og da tror jeg at jeg trenger noe passord og greier. Så da har dere selvfølgelig en passordmanager som gjør at dere ikke har det samme passordet på alle nettsteder. Og som gjør at dere bare husker ett langt passord. Ikke sant? Bra. Da starter vi opp FileZilla. Den ser sånn ut. Altid. Og den kan dere som sagt installere på laptopen. Den er installert på alle her. Og den driver alltid og maser om, sier fra når det er kommet nye utgaver. Og hvis du har det der på laptopen din, så er det helt trygt å bare trykke install new version. Den gjør det veldig fint. Du slipper å tenke og sånn. Den bare gjør det. Men akkurat nå gjør vi ikke det. Så sånn ser det ut. Og det her bildet er uvant. Og det er fordi at venstre side her borte, det er din datamaskin. Og så er det i tillegg da delt i to, at her oppe så har du mappene, og nedenfor så har du innhold i mappene.
Og grunnen til at jeg har gjort det sånn, er at du skal kunne navigere fort. Vanligvis så driver vi og kanskje klikker for å gå opp og ned og sånn, men her skal du da kunne gå opp her, og så kan du kunne hoppe til et eller annet annet. Ja. Og så oppdaterer da her nede hva som er innholdet i mappa. Hvis du synes det der er så uvant at du ikke takler det, så kan du gå opp på endre view, og så kan du si at local directory tree, det skal vi ikke se. Og så ser det sånn ut. Da står det som vanlig hvor du er, og så kan du drive og dobbeltklikke for å bevege deg rundt omkring. Jeg anbefaler ikke det. Jeg anbefaler at dere bruker ett minutt på å faktisk skjønne hvorfor det er et ekstra vindu der, og bruke det. Men ja, gjør som dere vil. Men ikke bli forvirret. Så venstre sida, det er din datamaskin. Høyre sida, det er den datamaskinen du kobler deg til. Og den datamaskinen du kobler deg til, det er en såkalt server. Det betyr bare en datamaskin som er koblet til internett og deler ut filer. Forskjellen mellom din laptop og en server er rett og slett bare det. Din laptop står ikke og deler ut filer, men det gjør en server. Og serveren vår, den heter Home, himolde.no. Og det ser dere flere ganger i den filmen. Der ligger hjemmesiden til deres studenter, og der skal vi laste opp tingene. Så når dere har satt opp FileZilla, så har dere lagt inn en oppføring for Home, og da skal vi ta den. Og det er jeg inne. Og grunnen til at den ikke spurte om passord og sånne ting, er at jeg har mitt eget oppsett. Men dere blir spurt om passord da, så skriver dere inn passordet deres, og det er altså feidepassord og brukernavn, eller det dere bruker på fronter, eller vanligvis. Så Home bruker akkurat det samme som dere er vant til. Så når dere kommer inn da, så ser det sånn ut på serveren. Her oppe så står det hvor dere er, så for dere så står det Home Stud, og så studentnummeret. Dette er en spesialstudent, så derfor så står det ikke det. Og her nede så vises innholdet, og typisk så ser det sånn ut som det her for dere. Det er en mappe som heter HTML. Der skal alt som skal på nettet ligge. Og så er det en mappe for mail, som dere bare kan slette, for den brukes ikke lenger. Den er ca. 1000 år gammel. Og så ligger det en rar mappe, som kanskje dere ikke har. HTML-mappe er den som dere må ha, og hvis den ikke er der, så må dere lage den. Ok? Hvis den ikke er der, så må dere lage den. Unnskyld, lage den. Høyreklikk. Ikke sant? Alt spennende på en Windows-maskin er høyreklikk. Create directory. Og da lager dere det. Og så en liten ting til, er at nå er det en ny verden, hvor det er forskjell på små og store bokstaver. Så mappa heter HTML med små bokstaver. Ikke stor H, liten TML, eller store bokstaver alt sammen. Det heter det med små bokstaver. Og det gjelder det samme når du laster opp filer og sånne ting. Så er det forskjell på små og store bokstaver. Dette er ikke Windows som skal gjøre alt enklere for oss. Dette er Unix-verden, hvor alt er mye, mye vanskeligere. Men rett. Ja. Uansett, det dere skal gjøre i Obleg 1 er rett og slett å gå inn i denne mappa her og laste opp en fil. Nå har jeg allerede lastet opp en eller annen fil, men dere kan, ja, hvis dere har et bilde da, for eksempel, et eller annet sted, har jeg noen flere bilder? Ja. Her har vi masse bilder. Og hvis du har lyst til å da, nå har jeg funnet noen bilder på venstre sida der, og hvis jeg skal ha det over på høyre sida, ja, da kan du dra det, eller du kan høyreklikke, men ikke dobbeltklikke. Ja, kanskje du kan dobbeltklikke, jeg drar det. Så vanskelig var det. Og hvordan ser det her ut da, på hjemmesiden? Og da går vi i en nettleser, og nå kommer det den vanskeligste biten, altså home.imolde.no/. Så det er servernavnet. Og så kommer da hvordan dere får tak i akkurat deres hjemmeside. Og da må du skrive tilde. Og det må dere, det er det ingen som vet hvordan man gjør. Men på et Windows-tastatur så er det alt graf og den dobbeldotten, og så space. Som rett og slett betyr at du tar en tilde over ingenting, og da får du tilde. Men jeg og Lars kan lære dere det her. Det er på en måte det viktigste løftet i kurset, at dere klarer å skrive en tilde. Og så kommer studentnummeret.
I det tilfellet her så heter studenten IB101. Men dere skal altså skrive studentnummeret deres, rett og slett. Og når dere kommer dit, så får dere den vakre feilmeldingen her. Og det skal vi diskutere neste uke. Men det vi skal vite nå, det er at ok, de filene vi lastet opp i HTML-mappen, de er tilgjengelige på den adressen der, vi må bare skrive det. Så da kan vi gå tilbake i Filezilla, og så ser vi, ah, det var det den heter, ja. Mm. Så nå kan du, det er to måter å gjøre det på her, det er å huske at den heter ansattliste, eller så kan du ta en rename, og så kopierer du det, for jeg skriver alltid feil. Og så går du og limer det inn. Ta-ta! Ditt første dokument på din egen hjemmeside. Så det som vi skal sitte igjen med, det er at den første biten her oppe, det der, det peker til den mappa som heter HTML på den serveren. Det er bare noe som dere må skjønne. Det der er rett og slett magi, datamagi. At den adressen der, den peker til den mappa. Det som du putter i den mappa, for eksempel den fila ansatt liste.png, det blir tilgjengelig etter den skråstreken som kommer etter studentnummeret. Det er bare sånn det er. Og vi skal diskutere det litt mer senere, hvordan magien virker, men sånn er det. Og det første overliggen er rett og slett å ha gjort det her, pluss litt randet til. Det, for noen av dere så tar det her 2 minutter, for andre av dere så tar det 10 minutter å finne til det, og så tar det 2 minutter til for å gjøre det resten. Så det siste jeg skal gjøre, det er å bare ta opp obligen. Den ligger allerede i fronter, så det er lenke til den derfra, så det er ikke sånn at dere må gå innom bloggen eller Feedly og sånt, så det ligger der, sånn som dere er vant til. Og det er faktisk ikke bloggen som er tregg, det er høyskolen som er tregg. Vi skal holde ut litt til, hvis ikke så får du gjøre det selv etterpå. Kanskje vi skal... Skal vi se. Vi kan vise den her i stedet. En annen fin ting med Feedly er at den lagrer alt. Så du kan få tak i de gamle nyhetene som ikke lenger ligger der, og så videre. Men det jeg skulle se var oppgave 1. Så da kan vi scrolle ned her. Det er et par viktige ting der som er ekstremt viktige. Det ene, det er det første punktet. Unnskyld. Send en e-post til meg. Og da er det en der e-post som er streken. Den er klikkbar da. Så hvis du klikker på den så åpner nettleseren din eller e-postprogrammet seg med og så videre og så videre. Ikke på de maskinene her forresten. Men på din egen maskin så funker det. Men da høyreklikker du i en god nettleser og copy e-postadresse. Send meg en e-post og fortell at du vil ha en database, og husk å fylle inn studentnummeret ditt. Hvis du gjør det, så får du database ganske fort tilbake. Og den blir sendt på student-e-posten. Så dere må gjerne sende e-posten til meg fra Gmail, Hotmail, whatever. Men svaret kommer på student-e-posten, og det er rett og slett fordi at å gi dere en database er noe som koster egentlig ganske mye penger. Så det sender vi ikke ut til folk som ikke tar kurset. Ja, enkelt og greit. Det andre er at dere skal prøve en nyhetsstrømleser. Feedly. Det tredje er at dere skal bruke Filezilla til å laste opp et dokument, sånn som jeg nettopp gjorde. Det tok jo ikke lang tid det. Og så skal dere prøve å opprette en mappe i tillegg. Og så skal dere fortelle meg hva som skjer når dere prøver å gå inn i den mappa. Og så kommer den mest geekige tingen i kurset, utenom Feedly og Tilde da. Det er at jeg vil ha tekstfiler fra dere. Nei, jeg vil ikke se RTF, jeg vil ikke se Word-filer. Jeg vil ha noe så gammeldags som en tekstfil. Fordi at det dere sender meg, det er ikke noe stort avansert dokument. Det er korte, korte svar, og som regel så er det bare en lenke. Og det er så himla irriterende, for jeg er 100 år gammel, som jeg har sagt. Du åpner opp fronter, du klikker på innleveringen, og så starter fader meg Word,
for å vise en lenke. Hvis du leverer en tekstfil, så kan jeg klikke på lenken direkte. Og så sparer dere masse lagringskapasitet på Fronters sine servere som vi betaler dyrt for. Så hvordan lager du en tekstfil? Hvis du på død og liv må sitte i Word, så velger du lagre som tekst. Ok? Hvis du er så trygg i Word, og det eneste du tør å bruke er Word, så lager det som tekst. Det går helt fint. Da får du en fil som heter et eller annet, som slutter på .txt. Den filen kan du etterpå åpne i Notepad hvis du har lyst, bare for å se at det faktisk er en tekstfil. Men for de av dere som faktisk bare bitte litt datainteressert, og som har lyst til å holde på bitte litt med CSS og HTML, sånn som vi faktisk skal lære, og det anbefaler jeg, så skaffer dere en såkalt teksteditor. Windows sin standard heter Notepad, og den suger, for å si det litt voksent. Den er så dårlig at Bill Gates, han har sluttet da, men hvis han hadde vært der lenger, så burde han ha sluttet. Så hva skal dere gjøre da? Jo, dere skal skaffe dere en annen, god, gratis, åpen kildekodeversjon, og da går det an å hive på to plusser bak, og installere det som heter Notepad++. Knallbra program, ikke noe malware eller noe som helst, og det er bare top-notch. På de maskinene her, når dere er på skolen, så har dere tekstpad. Så sitter dere, okay, er vi ansatte, det er noen av dere nå, eller sitter dere på labben, så kan dere bruke tekstpad, som er kjempebra. Ja da, det må vi gjerne gjøre, men det blir litt tungvind når vi ikke trenger det. Altså, for det er sånn, hvis du jobber i det kurset her, og bruker remote desktop for å komme deg inn på høyskolen, og så kobler deg videre til serveren din, så går alt bare mye saktere. Det er mye bedre å sitte på laptopen din og koble seg direkte til Home, med Farzilla og alle de verktøyene som vi bruker. Men uansett, jeg vil ha en tekstfil. Og jeg er faktisk altså 100 år gammel, så får jeg en Word-fil, så retter jeg ikke. Enkelt og greit. Og dere lærer det etter den fjerde innleveringen. Sånn. Nei, Lars har blitt like streng han også. Dere lærer det etter den første innleveringen. Så hva vil jeg ha? Jeg vil ha en tekstfil som inneholder essensielt 4 linjer. Enkelt og greit. Og fristad for å levere altså klokken 16:00 neste torsdag. I Fronter. Og da er jeg, selv om jeg er 100 år gammel og ikke bruker Fronter til alt, så får dere svar i Fronter. Dere får godkjent, ikke godkjent. Og når det er større innleveringer, så får dere alltid kommentarer. Enten en positiv kommentar om alt var flott, eller ting som dere kunne gjort bedre. Og hvis dere ikke har lært dere å lese kommentarer i Fronter, så får dere lære dem om i løpet av det kurset her. Det er utrolig mange som ikke kan det. Og da var jeg ferdig med å messe, jeg var ferdig med formaningene for i dag. Kjempehyggelig at dere møtte opp. Håper dere satser på å ha det litt gøy, for det er litt av poenget med kurset. Hvis dere vil, så lærer dere masse, eller så lærer dere litt mindre. Ja. Nei, takk for i dag. Lars og jeg blir værende her i dag, og så kommer Lars alene på mandag. Men det er helt fritt til å løpe nå. Sånn. Vi må vente litt for noe.